hadde du gode karakterer på skolen? Det vil være en betydelig overdrivelse å si at jeg hadde gode karakterer. Men jeg mener jo også at man går ikke på skolen for å få karakterer, men for å bygge karakter. Og det betyr, på skolen skal du fokusere på å lære og bli et bra menneske. Og karakterene, de kommer etter hvert. Og det er heller ikke det viktigste, selv når du skal søke jobb senere i livet.